Vi har samme differensialligning som tidligere. Den deriverte av den ukjente funksjonen er en funksjon, et uttrykk, hvor kanskje både x og y forekommer. Og så har vi gitt et startpunkt, liksom punkt nummer 0, da, som vi kaller for x0, y0. Det er koordinatene til punkt nummer 0. Og denne Hoynes metode er langt bedre enn Eulers metode, og vi skal prøve å skissere hvordan dette fungerer. Vi har da et startpunkt, et eller annet sted her. Det er punkt nummer 0. Og da er jo koordinatene x0, y0. Og da kan vi regne ut hva er stigningstallet til grafen til den søkte funksjonen her, ved å bruke sette inn f av x0, y0. Sette inn x0, y0 i stedet for x, y i dette uttrykket. Og det er jo Hoynes metode. Så la oss si at vi har punktet 1 her oppe, og punktet 0 har jo da koordinatene x0, y0, mens punktet 1 har koordinatene x1, y1. Og det vi nå gjør med Hoynes metode, det er at vi først bruker Eulers metode for å finne omtrent riktig enerpunkt. Og da har vi x0 her, og så har vi x1 her sånn. Og da finner vi dette punktet, koordinatene til punktet 1, som før. Altså y1 er lik y0 pluss, og så var det f tatt i punktet x0, y0. Og så ganger vi det uttrykket med h. Og h, det var jo da denne avstanden mellom x-ene bortover. Og dette er da ikke det y1 som vi skal ha til slutt, men det er en foreløpig y1. Og så har vi da en foreløpig x1. Nei, den er riktig. X1 blir helt nøyaktig. Det er x0 pluss h, sånn som før. Men så sier vi, hva er stigningstallet i enerpunktet? Jo, stigningstallet i enerpunktet, det blir jo da f tatt i punktet x1, y1. Og da kan vi si at y1, det er y0, sånn som før, pluss, men så skal vi ikke bruke det stigningstallet her, men vi skal bruke gjennomsnittet av stigningstallet i punktet 0 og 1. Og gjennomsnitt, det er å legge sammen og dele på 2. Så vi tar gjennomsnittet sånn, y0, og så pluss f av x1, y1, sånn, og så ganger med h. Og dette blir et mye riktigere stigningstall ifra 0 til enerpunktet. Og sånn fortsetter vi å regne oss fremover. Så vi bare bruker ikke stigningstallet i 0, men vi regner først foreløpig neste punkt, og så tar vi gjennomsnittet av stigningstall i dette punktet og neste punkt. Og hvis vi da lager sånn pseudokode nå, så får vi noe sånt noe som at y n pluss 1 er altså lik y n pluss stigningstallet. Det er jo det vi finner da ved å ta denne f-en i xn, yn gange med h. Så der har vi den foreløpige verdien av yn pluss 1.
Og xn pluss 1, den regner vi ut helt nøyaktig bare ved å ta xn pluss h. Men så er det vi ønsker å få en bedre verdi for yn ved at vi bruker det uttrykket her. Så da får vi at yn pluss 1 er lik yn pluss. Og så erstatter jeg da dette stigningstallet her med det stigningstallet som står der sånn. Og da vil vi få funksjonsverdien i xn yn pluss funksjonsverdien i xn pluss 1, altså den x-en her, komma yn pluss 1. Altså det vi hadde regna ut her sånn. Og så deler vi det på 2 og ganger med h. Så vi får en løkke med tre linjer istedenfor to linjer. Så først så regner vi ut en foreløpig verdi for denne yn for neste punktet. En foreløpig verdi som ikke er veldig nøyaktig, men som er nesten riktig. Og denne blir helt eksakt, helt nøyaktig. Men så kommer det en mye bedre verdi for y, nemlig vi bruker den forrige y-verdien og legger til en bedre, et bedre tall for stigningen, og så ganger med h. Nemlig gjennomsnittet herfra og til hit. Og hvis vi gjør kode i Python, så blir det noe sånt noe. Altså denne yn pluss 1 som vi har her, det er en sånn foreløpig verdi for funksjonsverdien i punktet xn pluss 1. Så jeg kan godt skrive en liten kommentar her. Foreløpig. Verdi. Og det er derfor jeg setter f for foreløpig. Og så har vi da x er lik x, ja, da må jeg ta foreløpig på den nå. Er lik den gamle verdien av x pluss h. Og så kommer da den linja der sånn, hvor vi bruker gjennomsnittet. Da får vi at y er lik den gamle verdien av y, og det er den, pluss. Og så må vi lage den brøken her. Det blir funksjonsverdien i x pluss y, eller xy, pluss. Og så får vi da stigningstallet i denne x foreløpig, y foreløpig, nemlig det punktet her sånn. Og så må vi ta hele den og dele på 2. Og så må vi gange med h. Sånn. Og da ser vi at det er faktisk bare én linje mere. Skal vi se. Det blir bare én linje mere enn Eulers metode. Og så må vi da før denne while-løkka må vi da sette hva er h for noe, og hva er startverdiene på x og y. Og så kanskje vi ville ha print x og y her sånn. Så hele poenget er altså at vi her vil få gjennomsnitt av stigningstallet i et punkt og neste punkt. Så i dette intervallet mellom for eksempel 0 og 1 da, så får vi gjennomsnittet av stigningen ifra 0 og i nullpunktet og i enerpunktet. Gjennomsnittet av stigningen i nuller og enerpunktet. Og det er det som da blir mye riktigere enn om vi bare tar stigningstallet i nullerpunktet.
Så det vi får, er altså at vi regner ut en foreløpig verdi for y og en foreløpig verdi for x. Og så må vi vel da huska ikke det, vi må også sette at den nye x-en er jo lik den x pluss h, da. Altså den foreløpige her sånn. Så det må vi ta med oss. Så jeg får altså at den ordentlige x-en er lik xf. Det må jeg ta her, for at her så er det den gamle x og y-en. Her er det den nye x og y-en regnet ut med Euler. Så dette er egentlig bare Euler. Og det er dette, denne linjen her, som er Hoyn. Som at vi bruker gjennomsnittsstigningstall. Så jeg kan godt sette på at dette er egentlig Euler, og dette er da Hoyn. Og det viser seg at dette blir veldig mye nøyaktigere enn å bruke Eulers metode. Her har jeg da Eulers metode på denne funksjonen. F, det er den funksjonen vi har. Dette er den gamle funksjonen, 0,4x minus 0,1y, men så har jeg tatt med minus 0,02x i andre. Så det er den funksjonen. Så vi har altså driftligning y-derivert er lik dette uttrykket med x og y. Her er denne funksjonen med Euler, hvor vi har funksjon, og så startverdiene på x og y, og så siste x slutt. Og her står h. Og så kaller jeg da denne funksjonen med f-en, da, og startpunktet er x lik 1 og y lik 1, og vi går helt fram til x lik 25. Og så har vi da h lik 1. H er siste parameter, og 1 er jo kjempemye. Og så ser jeg da hva får vi nå når jeg bruker h så stor, og så Euler. Så jeg tar også kjører den. Og her til venstre kommer da indeksen. Her har vi x. Første er jo da x lik 1, og så blir x lik 2, og så videre. Og da ser jeg at på 25, når x er lik 25, siste x-en, så får jeg 2,679. Og hvis vi ser på grafen, så ser vi at det er rette linjer her. Men det ser jo ganske bra ut, selv om det er f er lik selv om denne h-en er lik 1. Men for å se hva burde det egentlig vært her på 25, når x er lik 25, så må jeg da forandre den h-en til å bli veldig lite. For eksempel 0,01, altså en hundredel. Og så kjører jeg den, og da blir det jo grufullt mye tall her. Og da ser vi at vi får på 25, dette er praktisk talt lik 25, da får vi altså 1,6677. 1,677. Mens når vi da hadde rett og slett bare 1, så fikk vi 2,67. Så det er kjempestor forskjell når vi nå bruker Euler. Ok, det vi da gjør, det er å forandre litt på denne Euler-prosedyra, og så kaller vi den for Hoyn. Samme parametre her. Vi har disse to listene. Vi har starten. Vi har så lenge x-en er mindre enn x slutt, så skal vi holde på.
Samme her, men her må vi kalle det for y foreløpig. YF og den. XF. Og så må vi da få inn denne at y, neste y-en, den er altså lik den gamle verdien av y, og så pluss. Og det er her at det blir gjennomsnittet. F tatt i punktet xy, altså stigningstallet i det første punktet der. Og så får vi da pluss stigningstallet i det foreløpige neste punkt. Det er x foreløpig, komma y foreløpig. Og så dele på 2, og så må vi da gange med h. Det skal ikke være noe parentes her. Vi kunne godt satt den h-en foran her. Det er kanskje tydeligere. H ganger sånn. Og det som står her, det er altså da gjennomsnittsstigningen. Og så ganger vi den med h. Og så må vi da få med oss at vi forandrer x-en. X-en er lik x foreløpig. Og det skulle være alt vi trenger å forandre ifra Euler og til Hoyne. Resultatet, selv om vi nå bruker h lik 1, er at vi får veldig nær det riktige når vi kommer til x lik 25. Og han ser det faktisk på grafen. Dette er altså nesten den riktige her. Da får vi altså 1, lite grann, 1,57. For å få sett hvor bra det blir, så kan vi jo ta 0,1 på H når vi bruker Hoyne. Og så ser vi da hva det fører til. Og der er den. Ja, 1,9. Vi får ikke med den siste her, så jeg må ta litt grann større. Det er bare unøyaktigheter ved representasjon av tall. Så vi må ta 25,1 for eksempel. Sånn. Og da får vi 25 her, og da får vi 1,64 ganske nøyaktig. Og det er det riktige. Så vi skal jobbe litt med forskjellige differensialligninger, og så bruke Euler og Hoyne og se hvor mye riktigere det blir med denne Hoynes metode. Ok.